Alexis Hamilton. Alexis Hamilton. Hola. Jeg vet ikke helt om jeg venn med deg, men ja, kanskje du kan bli med. Hei, Mette. Ja, jeg kan høre deg. Ja, jeg kan høre deg. Ok. Dere har lov til å spille snipe meg, forresten. Ok. Jeg midt igjen. Hva får jeg begynne? Hører deg, men Alexander sa at jeg god. Ikke nå, liksom. Nå skal jeg ikke ha det igjen, altså.
noe som vi skal bare ha heavy only. Sist gang vi gjorde det, eller jeg har ikke lagt ut på kanalen min, men sist gang jeg og Alexander gjorde det, så kom vi på... Hvilken plass kom vi på, Alex? Hvilken plass kom vi på? Nei, hvilken plass kom vi på heavy only? Ja. Vi kom på femte plass. Ok, join meg. Så dere klare for dette her? Det der kommer til å være dårlig. Ok, nå går det helt vanlig. Helt vanlig, dere! Ok, er du klar, Alex? Vi skal putte på oss så finner vi oss der. Ok, nå det heavy only. Ok, tomat og tar, vi kommer til å dø. Men hvis vi ikke finner noe heavy i første og siste, så skal vi plukke opp det da. Men hvis vi finner en heavy, unntatt Rocket Launcher og sånn, så går det an å bruke dem. Kommer ikke til å være langt skru. Ja, bra. Det lov til å bruke. Rocket launcher lov til å bruke. Okay.
cierto, para que desmogues. Jag är lille Kevin på mig. Hey Kevin. Kevin är på mig. Var du Kevin? Se på Kevin. Varför klappar du han? Han är Kevin. Magisk är Kevin. Okej, nu gör vi Kevin. Eller jag challenge. Vi bara går. Nej. Yeah. Okay.
es mismo orden. Oh, no. Darby, no más. Y Alex, prueba que tiene un músico de Spillhawks. Solo Big Day. Solo Big Day. Vamos, Chupi. Chupi, Dom's mismo tiene. Es que yo no tengo. Dom's, Chupi. Ok, Dom's mismo tiene. Es que yo Det er det sett på magi. Oh, no.
Alexander sier at jeg altså god for verden. At jeg også bedre enn han. Nei, da jeg bare tyller. Jeg bare kødder. Så skal jeg bare fighte nå, eller? Ok, da dreper vi hverandre med en gang vi ser hverandre. Hvor du egentlig? Nå vet du hvor jeg så du kan bare se i livestreamene. Ja, men jeg hopper og skal ha det. Hva har jeg for det? Hva har jeg for det? Vi må ha mye, mye. Ok. Hvor du? Så du på meg nå? Jeg var litt over, Alex. Ikke dans på folk! Det ikke lov til å danse på folk, det ene reglene. Det ikke lov til å danse på folk, Alex! Ikke lov til å danse på to sekunder. Alex, tror du at jeg så dum, Alex? Wow, Alex! Wow! Hei!
Jeg vil ikke gå inn her og lage. Okay, so Alex, help do all something. Okay, so we have 6 tickets. I give you. Ja, men kan du ikke bare vise meg på roof? Alex, kan du bare vise meg på roof? Hvordan man skrur på streamer, ja? Ja, men vis meg på roof da, Tommy. Trenger shotgun ammo. Ikke jeg slutt nå. Nå da. Ok, vis meg. Ok. Her. Se på skrinen. Ok. Hvit. Hvorfor skrev Edvard hvit? Hvorfor du en boks, Alex? Alexander, se på skrinda. Streamer, killer en streamer. Thank you.
Git git, you know how to play. So do that. Ne tanesi git buraya başlıyor git. Ya trengin kaçıyor. Alexander, hvorfor livet du? Nei, det ikke nytt. Ja, men det nytt som ikke gitt. Jag lever inte. Varför gick du ut av Jeffland? Du måste se på streamen min. Du måste stå och bara gå till det jag ska inte se på. Herregud, det har gått mer än 5 minuter. Alexander, you're going to kill us, okay?
Eli, ¿qué vamos a hacer? Okay, I'm just gonna put your mouth. Yeah, you're bored, right? You're bored, right? Yeah, yeah, Angry, please don't snipe it on me. Yeah, Angry, please don't snipe it on me. Okay. Jeg skal vise deg en bra teknikk til å få skudd I den. Eller ikke helt video. Ok, blir tilten. Blir tilten. Alex, blir tilten. Da kommer jeg. Sniper only. Jeg kommer ikke til det. Ok, da vet jeg ikke hva jeg synes nå. Bare skriv noe hvis du ser på skriven her da. Jeg ser som at han ikke her. Dobbelhusene her. Eller du kan bare se på skriven.
Kan du bare vente bitte litt, Rann? Jeg skal ha en heavy jerk. They're an eagle. Yeah, there they are, eagle coming. You
Luego. Only get traps only. Alex, they're glue! They're glue! Jag tar bort trapsen dina. Alex, du kan inte filma någon. Okay, så är du klar, Alex?
Adesso in materiali. Ok, se di chi vuoi fare un business, lo hacky o overall. Guarda dove ti sto prendendo. Bellezza, vuoi farlo? Dai, tu fai così. No, non vedi niente. Alexandre, vuoi farlo? Alexandre, vuoi farlo?
the left. Okay, so Alex, that baby is to hack it. I was screaming, man. So you're dead. Alexandre gidder ikke de tullehacking.
Jag ska hacka och ta glitcha. Alexander, du brukar hex på tid att jag brukar hex. Jag är där alltså. Jag är där heller. Thank you.
estás despierta? ¿Te rompiste tu hombro? ¿Ya qué dar, Hele? Jag kan bara vara flickan bush. You can't be ambushed. Edward, jag vet, för jag hackar därför du kan se filmen. Hey, kom här! Du gräver gå ut för att drömma. Are you drinking, Alex? Alexander Edward ser på. Det ikke det kul? Edward, si hei! Eller skriv hei! Vent litt, jeg må legge på. Jeg må si hei til Ola. Men du, jeg spiller direkte her også. Alex, du kan se på direkte. Du søk på Stian Elvestad. Bare søk på Stian Elvestad. Ja, på YouTube.
Alexander, låt leva. Ja. Men Alexander har inte så mycket, så jag måste bara ringa honom igen. Ja. Ok. Hvordan spiller du? Spill med hacks. Hvor er det dere kommer fra? Ok, men ja, ok. Oh, you're fine, not yet.
Oh, again, that is cool. That's high school. Mi mamá pantea, ¿cómo que todo? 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 Let's play. Okay, Olaf. ¿Cómo que no te pintar? Da, perdón. Si siamo tan romani, fastidio alle stille. Jag är Stian. Och varför ska du fuska dig Noah på bägge däckor? Vi har hackat Fortnite. Du får ta ett nytt namn. Jag tror inte kolla i det hela. Nej, inte tro på mig. Inte gör det. Ikke aldri okay. Tro på meg, Stian. Aldri. Jeg skal høre på deg, Olaf. Ikke smak. Det ingen som har landet her, eller? Aldri tro på meg, Stian. Ja, det rart. Okay. Ikke du ikke på den? Jag vill ha en candy nu, Alex. Varför det? Åh! Vad är det? Jag har inte något material i det bästa. Så är det klar att följa taket, för det är jag. Vi kommer aldrig till att vinna. Vi har redan att taket, vi är enda med då. Yay! Ja, men då ska man ta oss till att vi tar sina hundreprocent. Vi är så döna, inte sant? Alexander och jag gjorde ett helt bra. Det blir faktiskt 50%. Ja, men det är döda. Är det folk här? Här ska han alltså. Wait. Not me! Emil! Mine! Alle dere er slemme med oss. Dere mobber. Har du lyst på en bokta? Jeg har en bokta. Hvis du hadde sett på livestreamet, så hadde du sett på bokta. Eller jeg kan ikke se på livestreamet mens jeg spiller. Ja, det er det jeg tenkte når du leter hjemme.
Ok, jeg gjør det nå, vent litt. Jeg skrur på livestreamen. Sånn, direkte. Sånn, jeg ser på livestreamen din. Jeg ser på livestreamen din. Du inne i det huset her. Veldig langt fra. Ja, jeg skjønner det, fordi du ikke her inne der. Ja, og du veldig der. Hæ, hvor du? Å! Ha det dere, jeg drar til himmelen. Ok, nei, jeg har lyst til å dra. Hvor mange er det som ser på meg? Jeg ser på, men det lagger sånn, eller, det er så langt på. Hvor mange er det som ser på? Jeg vet ikke hvor mange det er som ser på. Jeg vet ikke. Okay,
Ok, kan jeg invitere fetteren min? Hey, Master Dragon, hvordan det? Rart. Å, herregud, ikke livet rart, ikke sant? Ja. Stian. Jesus.
hva søren? Det går ikke an å ta glitchet, så... Hvorfor livet dere?